President, jeg har et spørsmål til kommunal- og regionalministeren. La meg først si at Høyre er veldig glad for at regjeringen nå endelig anerkjenner kommunene som den viktigste aktøren for å bedre situasjonen for barna i barnevernet. Det kommunale barnevernet er dessverre i dag ikke i stand til å gi alle barn som opplever omsorgssvikt, den hjelpen de har krav på. La meg gi noen eksempler fra denne uka. Vi får meldinger om at mange saker henlegges på grunn av for lite kapasitet. 1 av 4 kommuner har ikke akuttberedskap for barnevernet. Og vi ser nå at det er 674 nye stillinger som kommunene har søkt om, mens årets budsjett bare dekker om lag halvparten av disse stillingene. President, jeg håper at statsråden er enig med meg i at flere ressurser alene ikke er det eneste svaret på den krisen som nå oppleves ut i det kommunale barnevernet. Minst like viktig er de dyktige barnevernsmedarbeiderne ute i kommunen. Dessverre så har regjeringen sin ensidige fokus på det statlige barnevernet ført til at mange av kommunene har blitt støvsugd for barnevernskompetanse, samtidig som vi ser at det statlige barnevernsbyråkratiet har økt med over 50% på få år. President, støtter statsråden Høyres forslag om å flytte ressurser fra det statlige barnevernsbyråkratiet og over til kommunene der ungene bor? Statsråd Liv Signe Navarsete. President, spørsmålet går jo langt inn på et fagområde som ligger til en annen statsråd, men likevel ønsker jeg å svare på litt mer overordnet plan. For det første så tror jeg vi kan si oss enige i at det er store utfordringer knyttet til barnevernet. Og det har også regjeringen både erkjent og tatt tak i, blant annet gjennom ekstra løyvinger og øremerkede løyvinger i 2011. Og hun går også inn og ser på hvordan pengene blir brukt, og det er jo like viktig som å løyve midler. Jeg er enig i det. Det handler ikke bare om ressurser, det handler om hvordan en organiserer tjenesten. På generell basis vil jo alltid kommunalministeren være veldig positiv til å flytte tjenester og ansvar fra stat til kommune. Jeg mener på generell basis at kommunene er best skikket til å gjøre de avvegingene som gir de beste tjenestene og den mest effektive bruk av ressursene til innbyggerne i kommunen. Så på det generelle plan så kan jeg støtte Høyre sine tanker om det. Jeg vet også at den ansvarlige statsråd er åpen for å gjøre vurderinger på det, men at en selvsagt må gå inn og se på hvordan midlene blir brukt, og hvordan en organiserer tjenesten i dag. Det er en jobb som jeg er åpen for at vi kan gjøre. Og gjøre en vurdering om den omorganiseringen som har gjort den beste i forhold til ungene det gjelder. For det er ungene sitt beste vi må ha i mente hele veien. Systemet, organiseringen blir underordnet, men skal tjene de tjenestene skal gi. Hofstad Helleland til oppfølging. Ja, president, jeg må si at jeg er veldig glad for svaret. Og jeg er veldig glad for at regjeringen og statsråden går bort ifra tanken om å pøse pengene inn i barnevernsbyråkratiet, som ikke kommer ungene til gode. Og når jeg får høre så gode signaler her fra statsråden, så har jeg også lyst til å spørre om vi vet jo det at mange kommuner ønsker et mer helhetlig ansvar for barnevernet, for at i dag så pulveriseres ansvaret. Det er ingen som til syvende og sist tar ansvaret for de ungene som ikke får hjelp. Og formannskapet i Haugesund kommune har enstemmig vedtatt at de ønsker å overta det helhetlige ansvaret for barnevernet, sånn som Trondheim kommune hadde tidligere. Hvordan vil statsråden stille seg til søknader fra kommuner som ønsker å overta hele ansvaret
for barna, sånn at de på et tidligere tidspunkt kan oppdage dem, følge dem opp og skreddersy et tilbud for det enkelte barn i sin kommune. Ja, det det som statsråden redegjorde for i sitt første svar, at det faglige ansvaret for barnevernområdet jo ligger under en annen statsråd. Men uten tvil så berører det kommunesektoren i stor grad, så det får være opp til statsråden selv i hvor stor grad hun ønsker å besvare tilleggsspørsmålet. Statsråd Navarsete, vær så god. Takk, president. Jeg synes nok dette spørsmålet går veldig spesifikt inn på det som kan bli en sak for barne- og likestillingsministeren, og slik sett vil det være veldig vanskelig for meg å gi et svar, og heller antyde et svar på et spørsmål som der jeg ikke har sett søknaden, og heller ikke den ligger til mitt departement. Så jeg må igjen holde meg på det generelle, som jeg sa i mitt forrige svar, at på generell basis så synes jeg at kommunene gjerne må ha helhetlig ansvar for sine oppgaver, men her har vi en arbeidsdeling som Stortinget har lagt, og skal den endres, så må det jo også gjøres en utgreiing på det og knyttes opp til Stortinget. Om barne- og likestillingsministeren vil være positiv til et prøveprosjekt, et ytterligere prøveprosjekt, alle det en hadde i Trondheim, det kan ikke jeg uttale meg om her i dag.